Vi skal I dag vise hvordan Locus mobil og hardware fra Panasonic passer veldig godt sammen. Vi har mottatt et oppdrag fra sentralen, og vi rykker ut. Fra sentralen så får vi detaljert informasjon om pasienten og om hendelsen, både posisjonen og hva som har skjedd ute. Så vi velger å navigere dit. Panasonic en veldig fin enhet som røgga, og den tåler både varme, vann, støt. Den veldig god I sollys, sånn at man hele tiden ser kartet veldig bra. Locus mobil mottar oppdragsinformasjon som ganske detaljert fra sentralen. Vi melder en status inn I forhold til om vi rykker ut eller ikke. Og vi har detaljerte kart som viser spesielt hendelsens posisjon. Vi kan navigere hit, og vi kan også se på gatebilder og finne hvilke koordinater dette her Det lett å navigere på kartene, og skjermen her veldig responsiv I forhold til bevegelse fra fingrene. Locus mobil kommuniserer med prehospital journal bak I ambulansen. Den kan brukes med handsker, og den kan vaskes med sprit.